Må si her, ass. Hva er det skada? Skal du ikke over? Ok. Jump! Feil! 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 Ja, hallo! Velkommen til Fredrik Aka Nordavinden sin nye GTA-video! Hei, hallo gutta! Hjertelig velkommen til Stormen Facilityen! I dag skal vi ta og gjøre Dooms Haste Haste! Tror jeg, mer eller mindre. Vi får se i alle fall. Snakker ikke bare følg meg. Velkommen inn hit. I det der shadye bakrommet her. Det liker jeg. Jeg har på handsker, så det går bra. Ja, men pass ikke for koronaviruset. Det er ute og går nå. Må det. Nei. Så er korona, egentlig... Korona, det er det bare Rob som skal ha, ikke vi. Vi kan unngå det, gutta. Ja, men ja, ok, sant. For gjesten, hvis du trenger snacks, så kan du bare gå opp til han god kompis min her. Han heter Joe. Og så kan du få gratis snacks fra han. What? Ja, han er så hyggelig. Jeg skjønner ikke. Den beste jeg har gjort i mitt liv er her og ansett den her fyren her. Det var genialt. Og gratis snacks, liksom. Nice. Og jeg ser jo på desken her sånn, og masse snacks. Men hvis koronaviruset er helt over verden her sånn, så skal vi chille den her, altså. Sånn, har du hun damen her sånn, og hva slags tjenester er det hun holder på med? Jeg vet ikke, det er faktisk veldig interessant. Det er ikke lov å spørre om. Ja, det var snacks, det også. Ja, hun også? Her er andre type snacks, Ruben. Fresh helikopter, kan jeg få det? Så vi skal starte med det første, det er data breaches. Vi skal hjelpe av OneHerd sin tracking av multiple data breaches to protect the government from being attacked. Ok, den er greit, da ser vi på egentlig bare med en gang. Jeg vil først. Forlåtte, expert som bare er nå. Oi, hva skjer? Er det her med haste? Korona! Har du trappet oss her? Er det lockdown? Vi har angrepet! Løp, Ruben! Det er en felle! Følg etter meg! Jeg vet hvor jeg går. Oi, jeg klarer ikke å gå inn der engang. Der. Åh, det er bra han har alkohol. Hæ? Fant du ikke alkohol i basen min? Ja. Åh, fin flotte. Jeg sa at han ikke skulle legge alkohol i barn. Hater du det selv? Kan være jeg hadde med meg selv. Alright, guys. Jeg vet ikke hvem er det. Yay! Der, ja! Der, vet du. Herlig. Åh, hvem er sin bil? Det er min bil. Det er ikke bare to... Ja, men meg da? Vi ble dårlig valg av bil. Ja, det var dårlig. Det kjennes som en sånn kartonbil. Dårlig! Nei, det er en... Fuck dere, det er en rallybil. Au! Basta, det kommer granat! Oi. Basta nå! Basta! Let's go! Jeg sitter godt bak her. Han har sånn familiebil, så jeg kan spille PlayStation bak her. Fy faen. Jeg har noe koselig sånn DDE-sanger, litt sånn litt Åge Aleksandersen, sånn gammel norsk folkmusikk, hvis du er på det. Men kan vi komme oss inn veien her? Ja, jeg husker, jeg tror kanskje, skal jeg ikke først? Vi har jo militær ting på oss. Ja, vi har familiebil det. Først. Skal vi se, familiebil først. Ja, det har vi. Hallo? Der da, tusen takk. Ja, bare kjør forsiktig under. Ok. Det var veldig godtroende her da, det er greit. Det liker vi. Nei, vi snakket ikke med noen der, vi bare fikk komme inn med en gang. Hei. Ok, enter the control tower, den er grei. Det kan vi gjøre. Hei, vi jobber her. Jeg parkerer her. Jeg tror det var greit at Ruben tok med en skikkelig getaway-bil, for det her kommer ikke å gå dårlig. Kjenner jeg meg rett. Vi tar reis, gutta. Jeg orker ikke å gå. Åja, heis. Chill. Åh, du vet hva de sier, det lønner seg å... Ta heis. Gå trappene, sånn at du... Vi må jo gå trappene uansett, jo! Nei, jeg synes det er noe bedre at du må ta heisen, ass. Ok. Gikk vi oppover i heisen, delt da? Der, ja. Skal vi se, access the control download data. Den er grei. Jeg står og nyter utsiktene med, se. Åh! Gjør det. Det rister her. Ser du det fly der nede, Ruben? Kan vi ta det? Vi tar den, Ruben, etterpå. Ok. Jeg trenger et nytt fly. Åh! Ah, shit, gutta! Er det bare et mening, da? Donald, vi kan passe på. Jeg passer på heisen. Hva skal vi gjøre nå? Hvorfor bomber de ikke bare hele tårnet her? Ikke gi dem sånne ideer, herregud. Vent da! Det er kaffe. Ok, nå skal vi bille. Stille og cola. Du spåner i trappa. Åh, holda, her ligger den, giss. Jeg tok heisen. Jeg blir med. Jeg er ute av resen. Åh, nei. Slå den! Der, skytunge! Rett foran trynet mitt der, ja! Nei, vent da, jeg fikk helt hjemme. Skal vi se, jeg er med. Er det en fyr her? Jeg tok han ene. Ruben har røde flekker på her. Jeg fikk ut av for mye bilen vår. De har tatt bilen. Nei! Oi, det brenner her! Anne!
Okay. Har de flammekaster? Er det fire setter? Nei, det er det ikke. Det her er fire setter, ja. Det er det. Okay. Sett dere inn! Sondre! Ja, jeg kommer! Tut! Sondre! Dere må kjøre rundt! Rundt? Ja! Herre, alle der kommer dit! Du gikk trappa, du! Hva skal vi stjele? Annitt! Akula? Oi, vi skal... Hvor er Akula da? Det var vårt tårn! Ja, vi skal helt på havna. Ok, hva kan vi ta... Vi må ta jagerfly. Vi skal ut igjen? Vi må ta jagerfly. Eller, kjører vi? Jagerfly, okay, kjører vi. Jagerfly! Å nei, det flyr! Hva som skjer her nå? Wow, okay. Så i rom i 3 sekunder! Det har skjedd noe med jagerfly, jeg forstår ingenting! Jeg er et jagerfly. Ok, det er 2 sekunder, det er 2 sekunder. Ok, hopp ut! Bail! Hopp ut! Bail! Han skal aldri ha en bank på dere to, ass! Det er ikke bank! Boys! Ta den her! Har dere kommet Gregor, eller? Jeg holder på i jagerfly nå. Jeg er med, jeg er på andre siden. Oi, bitches! Yeah! Kjør, let's go! Afterburner! Å nei. Sondre is down. Jeg skulle ta en loop. Nå kommer det politi mot Sondre her. Jeg må prøve å redde Sondre. Jeg er med. Jeg er fryllet. Jeg er tryllet for å ikke bli oppdaget av Fort Sondre. Skal jeg lande, Sondre? Nei, du har kanskje ikke plass i flyet mitt, du. Nei, jeg tror det er Emas fly. Mekanen gidder ikke i min bil! Sitt på, Sondre! Sett deg på! Du mangler halv... Nei, det gjør jeg ikke! Du detter ting fra flyet ditt! Nei, det er bare... Det er meningen. Stå der, veldig bra. Stå der. Nei, du gikk for fort! Ok, det flyet der var ikke bra nok. Jeg prøver. Ja, da! Det var bra landing. Hallo, jeg har kjørt deg flyet. Nå må vi bare kjøre oss bort til veien, så vi kan finne bil. Ok, det er greit. Sette på Ruben. Der da. Ruben! Sorry. Der da, Ruben. Der da. Null stress. Det går bra. Bare litt sakte bortover. Vi kommer oss bort. Å, shit! Jeg fortsatt på veggen! Nei, jeg mistet dem. Ok, etter at du begynte å skyte etter dem som mistet dem. Ok. Hvordan mister politiet? Jeg skyter dem med raketter. Det går bra. Bare kjør du. Åh, jeg bratt deg på flammen. Jeg brenner! Nei! Ok, jeg blir med. Vi må komme oss inn til basen. Vi må ha nye fly. Ok, er planen nå? Skal vi gå inn og... Det er sånn planen nå. Vi må hoppe på en bil, ok? Vi må hoppe på en bil, så må vi hijack den. Vi må ta den. 1, 2... Ja! Nei! Glem det. 3 hours later. Sånn, og så må vi ta fart herfra. Og hoppe over. Aha. Eller skal vi kjøre inn der vi kjørte inn i sted? Hva vil du gjøre? Jeg vet ikke om jeg har fart nok til å hoppe over, så... Oi. Men da kan du prøve først da, Sondre. Ja, ok. Så det prøver først. Hvis Sondre klarer det, så klarer alle det. Kan ikke vi alle sammen gjøre det på 3? Ok, så er det bare å følge meg. Du har jo god nok fart her. Ja, jeg er i gang! Kjapt da! 1, 2, 3! Let's go! Fy flate, så rast du var! Dæven! Du har mye raskere bil enn oss. Og så kjører man opp på høyre side her. Okay. Er du først? Du må kjøre fortere, Sondre! Kjør fortere! Ja! Eller vi gjør det samtidig! Kjør fortere! Wee! Oi! Nei! Jeg klarte ikke! Midt imellom! Nei! No! Ja, men jeg tror du klarer det for det. Hvor er flyet nå? Er det tomt der nå? Nei, det er flyet. Jeg skal bare se om jeg har fått et helikopter. Au. Det er ut. Der er flyet. Ok, da skal jeg ikke tulle. Nå har jeg et fly. Jeg lover ikke tulle. Greit? Jeg er med. Nå må vi huske å ta opp landing gear da, Sondre. Ja, jeg glemte hvilken knapp det var. X? Der, ja. Nei, det er vel gutta, boys! Alright, boys! Whee! Oi! Jeg kan bare se kinnet før. Hva er det dere prøver på? Nei, vi må fly i formasjon her. Fly ved siden av Sondre. Ja, jeg er med. Vent da. Jeg er på høyre side. Det er en cinematic her nå, da. Se dere komme bak meg. Åh, det er nydelig. Der, Ruben. Og så kommer... Nei, jeg ble... Jeg kommer opp. Der, da. Her er fantastisk, da. Her er jo nydelig. Det er romantisk. Så tar vi en liten sånn cheeky sånn her. Wait for it. And it was at this moment Ruben knew. He wanted to do something fun.
Hva skal jeg da? Hva skal jeg da? Skal du ikke over? Ok. Feil! Hopp ut av! Hopp ut av! Skjerm! Jeg skal prøve å ta imot. Vi skal bort til havna der borte. Ruben! Ja, men da, jeg tror det er kanskje lurt å ta fallskjerm ned, skjønner du, for å stjele den greia. Ok, jeg venter jeg på taket, gutta. Jeg venter jeg på taket. Det har ikke skjedd meg enda. Ok. Jeg planer meg litt. Det er i hvert fall to vakter her. Det er jo ingenting. Tre. Fire i helikopteret. Ok, jeg står på taket her. Hvis jeg lander opp på helikopteret, hva skjer da? Det har jeg ingen noen sånn som, faktisk. Kan du gå rett inn i helikopteret? Jeg skal prøve. Jeg går for helikopteret. Ok, og så chiller vi inn. Det er to vakter der. Ok, hvis jeg lander bak nede og nokker ned. Ok, se på meg nå. Gjør det. Ok, jeg er med. Jeg er med. Og se! Nei, han så meg! Shit! Å nei, jeg datt ned! Hjelp meg! Jeg kjem. Det er en til den her. Den til bak her. Ta den. Ok, helikopteret. Der da, nydelig. Hvor er Sondre? Jeg kommer! Er du ferdig? Vi er ferdig. Hvor er Sondre han? Der da. Skal du sitte på Sondre? Jeg får jo sitte på da, I guess. Sett deg på, du. Er det plass til meg, hva? Ja da. God plass. Ok, hvor skal vi nå, sjef? Sjef, hvor skal vi nå? Ok, nå skal vi tilbake til basen. Tilbake til basen, ok. Tilbake til basen. Prøv å kjøre mellom alle de bygningene der, det er sånn slalomløp. Ok. Ja da. Det er sånn du visste purken. Da går du på utsida her, da må du innsida på neste. Nå! Høyre! Og så venstre! Venstre! Ja da, venstre! Rett fram der! Hvordan er livet? Ååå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 å Legg jeg brei da, vet du. Også... Faen, jeg må kaste opp, ass! Helikoptersjuk! Og ikke krasj den der nå, da! Ikke krasj den! Ikke! Vi har bare ett helikopter! Ikke krasj den nå, ass! Nei, ok. Det var skjønt. Fy flate. Der hadde du mistet kontrollen, Ruben, flate. Jeg vet det. Nei da. Flate. Flak! Feil! fantastisk, ass. Det var jo fantastisk, da. Der, ja. Ok, vi klart. Yeah. Prep complete. Nydelig. Og så ser jeg bare litt sånn blod på høyre side der, sånn og sånn.